ho, ho, ho! Hei, og velkommen til Svidd Gummis julekalender. Jeg Anders Stensrud, og kjører nå en isbil. Holder på å bygge opp en annen mannbil, som vi har litt grann å gjøre på. I år så har jeg vært mekaniker for Simen Olsen i USA, og vi fortsetter med det neste år. Så da går året mitt ut på å støtte han og kjøre når jeg har råd og tid.